En riktig god tirsdag og velkommen til økonominyhetene på denne siste dagen i januar. I denne sendingen så blir det mer om milliardtapet til oljefondet. Et nytt grep Schibsted tar for å øke lønnsomheten, og vi får også besøk av fly- og bemanningsgründer Espen Høiby og Avinor-sjef Abraham Foss. Og vi skal oppdatere deg på de andre viktige nyhetene som du bør få med deg i dag. Mitt navn er Marius Thorensen, og vi setter i gang med å titte litt på markedet akkurat nå. Hovedindeksen på Oslo Børs så vidt i pluss i dag på 1100 og litt over 95 poeng, så det ser kanskje ut som vi vil slite med å nå helt opp til 1200 når vi runder av den første børsmåneden i året, men vi kan likevel notere oss at det ser ut til at vi ender den første måneden i året da i pluss så vidt med nesten 0,4%. Samtidig så ligger jo da Oslo Børs godt bak mange andre indekser. MSCI World er foreløpig opp nesten 5,5% så langt i år, og Nasdaq og DAX-indeksen i Frankfurt ligger jo begge opp da mellom 8 og 9. Og apropos, mens det da har vært rødt i Europa og Asia i dag, etter en litt sur dag på Wall Street i går, der Nasdaq altså ledet av nedgangen med et fall på nesten 2% i forkant av tallslippet fra Amazon, Meta, Apple og Alphabet denne uken, så ser det heller ikke ut at vi får noen særlig oppdrift i dag. Futures of Wall Street peker noe ned når vi nå, får vi si, alle venter spedd på hva den amerikanske sentralbanken skal komme med av beslutninger og, får vi si, tiltale til markedet i morgen da klokken 8 norsk tid. Og selv om hovedindeksen har vært litt laber i dag, så har det jo, og i år får vi si, så har det jo gått bra med sjømat. Sjømatindeksen er litt ned i dag, men opp 11% så langt i år. Det raser jo spekulasjoner om hva lakseskatten skal ende på til slutt. Litt tidligere i måneden så var jo Kepler Chevreux ute med et nytt estimat på 25%. Denne uken så kom DNB Markets på banen og regner nå med 15%, mens altså regjeringen tidligere har snakket om 40, men har begynt å komme noen signaler på at skattesatsen kanskje blir lavere. Fasiten får vi i proposisjonen til våren. Oljeprisen litt grann ned i dag, 0,8% til 83,80 på Nordsjøoljen, amerikanske lettoljen litt under $80 fatet på 77,10. Oljefondet vårt er jo stort, og når markedet svinger så blir det også store tall. I dag la Nicolai Tangen frem tallene for 2022, og bare hør her. I løpet av 2022 så fikk altså Statens pensjonsfond utland en avkastning på minus 14,4%. Det tilsvarer altså et fall på 1637 milliarder kroner. Aksjeporteføljen den falt litt mer, med drøye 15%. Renteporteføljen falt med litt over 12, mens da eiendom og infrastruktur var noe opp, med da fornybar og infrastruktur opp 5,1. Over årsskiftet så hadde oljefondet en verdi på nesten 12,5 tusen kroner. Vi får trøste oss med at verdien i dag ligger på 13,003, og som du kan lese på FA.no nå, så er andelen teknologiaksjer i fondet ganske mye ned, selv om det fortsatt er den største sektoren i aksjeporteføljen. Og du kan også lese om selv at selv om fondet da slo markedet i fjor, så var det ikke sånn på tampen av året. Flyr-aksjen ligger foreløpig uendret på 0,2 øre etter gårsdagens fall på litt over 70% da meldingen kom om at selskapet ikke har lykkes med å hente inn kapitalen som de mener de trenger. I dag har det foreløpig ikke kommet noen nye meldinger om hva som skjer. Det er ingen avganger satt opp i rutetabellen hos Flyr i dag, men det er altså foreløpig tyst om hva som skal skje i morgen og utover uken. Og så får vi også ta med Schibsted, som melder at deres finansselskap Lendo nå dropper deler av vekstplanene sine. At man trekker seg ut av Spania, Portugal, Italia og Finland, der driften samlet sett gikk med 50 millioner kroner i minus i fjor. Schibsted skriver at det nå er Norge, Danmark og Sverige som gjelder, hvor man også låner ut penger til både privatpersoner og SMB-bedrifter. Og dette gjøres da i et forsøk på å øke lønnsomheten. Schibsted peker på at inflasjon, generelle usikre makroforhold og økte renter gjør at utsiktene for Lendos vekst i disse markedene de nå trekker seg ut av er mer usikker. Vi har jo tidligere sett at Schibsted har åpnet for et salg i en strategisk gjennomgang av Lendo-eierskapet sitt. Og dette er heller ikke det første grepet som selskapet tar den siste tiden. 24. januar så kommer meldingen om kostnadskutt på 500 millioner kroner i News Media-divisjonen innen 2024. Og før jul så varslet jo Schibsted da et stort salg av Adevinta-aksjer og et kutt i guidingen. Det er for øvrig kapitalmarkedsdag i Schibsted 28. mars, og denne aksjen er så vidt opp i dag 0,2%. Ja, av enkelte aksjer ellers så får vi ta med MPC Container, som også har kommet med litt utbytte nytt i dag. Den aksjen er opp over litt over 3%. Og Biofish har også steget nesten 50% etter oppgangen på drøye 10% i går. Nå ligger kursen på et par kroner, og det er det dobbelte av hva man hentet da 55 millioner kroner på tidligere i måneden. Før vi kjører videre, så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den og søke opp økonominyhetene
på Spotify, Apple Podcast eller hvor går jeg på iPhone/podcast. Vi må snakke litt oljetall, for ExxonMobil ute med noen helt vanvittige tall. Vi så Chevron tidligere i forrige uke tredoble sitt tilbakekjøpsprogram etter gode resultater. Og nå skal de altså kjøpe tilbake aksjer for 75 milliarder dollar. Exxon på sin side melder om et rekordoverskudd som ser ut i hvert fall til å feie alle andre av banen. 56 milliarder dollar i overskudd for 2022. Og det hadde vært enda høyere hadde ikke vært for et tap i regnskapet på 1,3, som man da tar grunnet EUs ekstra skatter på energinæringen og nedskrivningen av noen eiendeler. Investeringsbudsjettet det ble økt med 37% i fjor til nesten 23 milliarder dollar, altså omtrent det dobbelte av norske Equinor, og man planlegger en ytterligere økning opp til 25 milliarder dollar i året. Vi ser også at Exxon øker tilbakekjøpene sine, om en ikke like mye som Chevron. Oljeselskapet OKEA her hjemme er også ute med sine kvartalstall i dag. Aksjen var opp over 8% på det meste, ligger nå opp en 2,5%, godt over de andre oljeaksjene i dag. Selskapet opplevde som resten av oljenæringen at prisene falt noe mot slutten av fjoråret. OKEA leverer likevel et rekordhøyt resultat etter skatt på litt over 300 millioner kroner, som er 3-gangeren av samme periode i fjor. Selskapet er klar for å vokse videre, selv om de må ta et lite tap på Yme til altså på 250 millioner. Vi snakket med OKEA-sjef Svein Liknes på Børsmorgen i morges, og her er hva han sa, hvordan de har tenkt å øke produksjonen sin videre. Ja, fordi dere anslår jo nå en produksjon i år da, som er ganske kraftig opp fra 2022. I fjor endte dere vel på 15.008 fat dagen, og nå venter dere mellom 22.000 og 25.000 i år. Er det orden på Yme og det nye Hasselmus-prosjektet som skal få tallet opp dit, eller er det andre faktorer også? Det er Yme-rampoppen spesielt. Vi forventer jo 6.600 fat netto til OKEA når vi kommer på platå på Yme. I tillegg så vil jo Nova, når vi får båt til sidesteget på den vanninjektoren, sånn at vi får full produksjon i henhold til våre planer fra Nova også. Nå produserer jo Nova allerede nå, og vi ordner jo de problemene der samme operatøren i siste kvartal i fjor, men det er fremdeles mer potensiale, så det er vel hovedsakelig ramp-upen på Yme, og så er det når Nova kommer i full produksjon, og i tillegg så Brage borer vi jo kontinuerlig nye brønner på, og vi forventer også å sette en ny brønn med et nytt target i reservoaret på Brage i drift, som også kommer til å bidra positivt til den porteføljen. Jeg tenkte jeg må også høre med deg angående, altså dere har jo på ganske kort tid gjennom pandemien gått fra å slite veldig med den lave olje- og gassprisen som var for snart 3 år siden, til at plutselig pengene har flommet inn med de høye olje- og gasspriser som er. Nå sier dere jo, som vi egentlig forventet, at det blir et utbytte på en krone per kvartal nå, også nå i mars, og dere regner med da 4 kroner gjennom året. Men si litt om balansen ellers, da, hvis dette prisnivået holder seg. Kan det bli ekstraordinære utbytter? Kommer det så mye kontantstrøm inn i OKEA, eller hvordan ser dere for deg at dette kan gå fremover? Ja, det med kapitalallokering, spesielt når tiden er gode, så som nå, er jo alltid, jeg vil si at det er jo ikke et problem, det er jo mer en kommunikasjonssak, og det er jo klart at vi har jo en vekststrategi, og så som den transaksjonen vi gjorde i fjor, der vi fundet hele transaksjonen med kontanter som vi faktisk har i selskapet, og slipper refinansiering, spesielt i dagens marked også, der refinansiering faktisk ikke er så veldig billig der ute. Så det ene obligasjonslånet som vi har nå fremstår jo som ja, veldig billig, hvis du sammenligner med andre ting. Så det å faktisk ha den gode balansen med direkte avkastning, for vi ønsker jo å være en attraktiv investeringscase for våre eiere, samtidig som vi også har en vekstcase, vi ønsker å vokse selskapet. Men det var jo en grunn når vi da annonserte denne strategien at vi hadde den tredje pilaren også, som sa kapitaldisciplin. For når pengene flommer, som du sier, eller spruter, eller hva som helst, så har vi jo en tendens til å gå litt av skaftet, så det prøver vi å være veldig lojale til den biten der, at vi skal vokse, men vi skal kun vokse der vi ser at vi kan bringe ekstra verdi. Og da er kunsten å si ja til nye opportunities. Det er like viktig å si nei til det som faktisk du ikke skal holde på med, og det er selvfølgelig noe vi ser på, men det med den kapitaldisciplin, og så må du da, eller vil du da øke eventuelt et utbytte, så får det heller komme som en positiv nyhet, i stedet for at vi skal guide på noe som vi kanskje må justere da. Ja, så det på en måte, det blir hvis du ikke finner attraktive oppkjøpsmuligheter, så kan det bli det. Ja, nei, vi har ingen målsetning om å ligge med mye penger under madrassen, men vi ønsker jo å sette kapitalen i
i virksomhet, sånn at vi kan skape enda mer verdiskaping, og det jo den balansen da, som vi prøver å opprettholde. Da skal vi snakke om en av næringene som ikke bare fanger manges oppmerksomhet, men også, som også er helt sentral for at hjulene skal gå rundt her i landet, nemlig luftfarten. Vi har fått på plass et skikkelig toppanel som skal snakke om hva som ligger foran næringen i år, og hvordan det egentlig går når vi nå ser at selskaper som Flyr og Flybe sliter, mens Ryanair, EasyJet og mange amerikanske selskaper også melder om gode tider. Da blir jo spørsmålet da om 2023-sesongen blir tiden da næringen igjen kan blomstre. Abraham Foss, konsernsjef i Avinor, Espen Høyby i AAP Aviation, velkommen. Takk skal du ha. Abraham, jeg må nesten begynne gitt situasjonen som er i flyene, og da vet vi jo ikke helt hva som skjer. Men opp i forhold til Avinor, hva skjer hvis Flyr stenger lukene? Skylder de dere mye penger? Nei, når det gjelder utstående, så er ikke det noe stor problemstilling. Men de har jo representert et tilbud for både på utenlandsmarkedet og også i hvert fall tidligere i år, eller i fjor, innenlandsmarkedet. Så det har en effekt på dynamikken i markedet. Ja, men det er ikke store utestående fordringer som dere har mot i? Nei, det er ikke den store problemstillingen i denne sammenhengen. Espen, for vi skal jo snakke litt om næringen. Mange som kjenner deg husker jo at du drev noe som het OSM Aviation, som var ganske sentral i å få løftet Norwegian opp til å bli stort og globalt i sin tid. Så her på tampen av 2021 så byttet dere navn. Du fikk en Adolfsen-brødrene som medieinvestor. Det stemmer. Hvordan har det første driftsåret vært for bemanningsselskapet? Jo, det var jo en, altså, for det første er jo hver krise en mulighet for et selskap som oss, men starten på året var veldig tøft, da tapte vi en del penger, og så i løpet av sommeren så har vi snudd skuta, vil jeg si, og på slutten av året så gikk vi i pluss, men året som sånn har ikke helt de eksakte tallene enda, men vi kommer til å gå litt i minus på hele året i fjor, men det vi ser nå fremover er veldig positivt. Vi får utrolig mange henvendelser om dagen. Det er selskaper som ser for seg å kutte kostnader, og da ser vi de på oss som en del av løsningen, og i år så bør vi komme godt over 400 millioner i omsetning, men fornuftig margin. Ja, for dere har jo levert tidligere til aktører som Finner, mange av gulvselskapene i tillegg til Norwegian. Vi så Ryanair tidligere denne uken, snakker ganske positivt egentlig om bookingtall, om utsiktene, nå som både amerikanerne har en solid dollar og vil utforske Europa, kineserne merker at det åpnes ting opp og de vil besøke Europa igjen. Hvordan liksom ser 2023 egentlig generelt sett, sånn for bransjen sett fra ditt ståsted? Ja, generelt sett i industrien så ser vi jo for at det kommer en vekst neste år. Nå har jo historisk sett luftfarten fulgt GDP-veksten rundt i verden over 3%, og i dag ligger vi på 89% av 2019-tall, og vi regner med å komme opp i 93% totalt sett på 2023. Så jeg ser positivt på 2023. Det er dobbelt så mange nyetableringer i 2022 enn det var selskaper som falt ut, faktisk. Så det er en tilvekst av nye selskaper som alle trenger vår hjelp på. Nå rekrutterer vi også masse for SAS, blant annet. Og det som er litt av utfordringen i vår bransje nå er at det er et veldig stramt arbeidsmarked. Det er det krevende. Vi trenger nye entusiastiske ungdommer inn i bransjen, rett og slett. Og det må vi overbevise om at luftfarten er en bransje du kan stole på. Så der har vi mye å gjøre. Vi skal komme tilbake til det. Men Abraham, hvordan, nå kom jo dere formelt da med regnskapstall 10. februar, men hvordan, hva kan du egentlig si om 2022? Dere har jo også, i tillegg til flyskapene, hatt en ganske krevende pandemiperiode med store tap hvor dere måtte få krisehjelp fra staten. Ja, vi har hatt et inntektsbortfall på 16 milliarder i løpet av pandemien, og har fått da kompensert da via statsbudsjettet 7 milliarder. Så det er jo en ganske stor oppoverbakke vi starter i, og vi står økonomisk sett i pandemien ennå. Ja. Men så er det sånn at trafikken har jo utviklet seg positivt i løpet av 2022, og vi ligger nå cirka drøy 20% etter på utenlandstrafikken, og ikke så langt unna det 2019-nivå på innlands. Ja, for du måler mot 2019 fortsatt, det er det siste relevante egentlig. Så vi endte sånn totalt sett på året 84% av 2019, men større utgangsfart enn vi hadde jo omikron i første kvartal. Ja. Vi venter jo fortsatt vekst, men sånn grått regnet så tipper vi vel på, eller regner vi da med en tøff første kvartal, opptak utover våren, og sommeren blir bra.
Og så er det litt mer spennende hvordan det slår ut de ulike etterspørselseffektene av alt som skjer på privatøkonomien for passasjerene, og i og for seg også tilbudssiden for flyselskapene og tilgang til både personell, men ikke minst fly. Så har jeg lyst til å si på mulighetssiden, vi har jo sett ved tidligere historiske anledninger at folk har behov for å fly. Verden låser ikke ned selv globale kriser, og selv om du får kanskje en retning av regionalisering, så vil du ha behov for å fly. Ja, for det virker jo nesten litt som det er, at selv om det er forbrukerne rammes av både renter og økte kostnader og mye, så er det fortsatt bra trykk hos mange flyselskap opp, altså. Står liksom reiselivet seg litt imot, rett og slett fordi folk prioriterer å reise? Ja, altså først har jeg lyst til å si at hele bransjen står jo for så vidt i rød tall og står i knestående, så man har behov for å få opp den økonomiske bærekraften. Det ser vi også, prisene ute i Europa går mye opp. I Norge har det vært mye konkurranse. Så her er det fortsatt gunstige priser. Men det er klart, både på avgiftssiden, på kostnadssiden, som du nevner, så vil det skape et press på prisene, altså i form av, og vil ha en etterspørselsdempende effekt. Ja. Men hva ser dere liksom av forbrukerne? Er det sånn at de prioriterer reiseliv over? Nei, altså, ja, at de prøver å unngå å kutte der, da? Fordi altså, man har lyst på en sommerferie eller en påskeferie? Eller? Hvis du tar segmentene, så vil det jo, har det jo fått nedgang på forretningssegmentet. Og det forventer vi også vil være. Det har jo vært en lang trend også. Selv om det fortsatt er behov også på det området til å reise. På privatsegmentet, så vil av nordmenn som reiser ut, så ser vi at det er en stor etterspørsel. Det er meldes som stor booking på sommeren, men det er klart det får større skille mellom lavsesong og høysesong. Men så er det en stor mulighet da, for norsk luftfart og reiselivet i forhold til innkommende turister. Det har jo vært det hurtigst voksende segmentet de siste 10 årene, hvis vi ser over hele perioden. Og så det er jo en mulighet også, altså ikke bare et luftfartsperspektiv, men et reiselivsperspektiv. Hva ser dere, Espen, eller når du ser på bransjen, virker det på deg som om det er et litt avvik mot konjunkturens tendens at folk faktisk ønsker å spare på de flyreisene før de kutter de også? Jeg tror det ligger et etterslep etter pandemien at folk har lyst til å reise. Ja. Så får vi se hvordan det utvikler etter hvert som økonomien utvikler seg. Makroen har vi ikke, det er jo litt usikkerhet om hvilken vei tar dette her. Ja, jeg synes det er liksom, hvis du ser på de amerikanske selskapene EasyJet, Ryanair, jeg synes de virker overraskende positive egentlig. Veldig positive. Nei, det amerikanske markedet er veldig annerledes enn norske. De har jo en inntekt per passasjer som er langt, langt over det, og kan si, de har en break-even load-faktor på rundt 63%, mens vi ligger resten av verden på 75%. Så det er dyrere å fly i USA, og det tror jeg sa sist jeg var hos dem, at det er for billig å fly her. Mm. Det er klart at når jeg kunne fly tur og tur med flyr for til Malaga for 1200 kroner, det er ikke mulig å drifte fornuftig på den måten, altså. Ja. Men det, ja, med sånn forbruksmønstre, er det litt vanskelig å se enda, eller? Ja, det er vanskelig å se enda, men jeg tror at det, som nevnt, at jeg tror vi vil se en positiv vekst i 2023, men hva som kommer når vi kommer inn på vinteren i 2023-2024, så da får vi se liksom hvordan dette virkelig slår ut. Men jeg tror det ligger et etterslep etter pandemien, som sagt, og at vi har litt å hente inn igjen der, 84%, som du sa, på, som vi ligger på i dag, det skal opp til 93%, sier estimatene, så, og vi merker at altså, hos oss er det en stor etterspørsel på våre tjenester, vi trenger mer folk og så videre. Så vi ser veldig positivt på det året som kommer nå. Men er det et veldig strekk i laget mellom altså EasyJet og Ryanair som snakker om at det går veldig bra versus typ Flyr og Flybe som sliter veldig, altså er det å finne som har blitt rammet at Russland plutselig er stengt så de kan ikke flytte til Asia lenger på samme måte som før? Og der er du inne på noe, for dette, både Flybe og Flyr er jo to helt forskjellige caser. Flybe fikk jo ikke tag i fly, de mangler 17 fly, så de har ikke noe inntekter, og mens Flyr har jo hatt andre utfordringer, og de har operert i et veldig tøft marked og spekulert vel kanskje litt i at Norwegian enten skulle gå under, eller i hvert fall komme ut med en stor gjeldsbagasje, så ingen av de tingene slår til, og da ble det trangt når det bare er 5,5 millioner mennesker her, så er det veldig atypisk i forhold til resten av markedet. Ryanair gikk jo inn i pandemien med masse cash, og det er klart at nå hadde masse cash, kan reforhandle avtaler med Boeing og så videre, og ikke sa de opp noen folk heller, så de var liksom ferdig rigget når markedet tok seg opp igjen, og så har de
stor enkelhet. De får stor utnyttelse av både crew og fly, så der er de bare veldig effektive og veldig billige. Abraham, hvordan opplever dere det? Er det et veldig strekk i laget avhengig av hvilken aktør du ser på? Ja, SAS har jo Chapter 11 på den ene siden, Norwegian som mest må inn på restrukturert, og så har du Midtøsten-selskaper, og du har Finn der som sliter med sitt. Definitivt veldig stor strekkelaget, og så er det jo sånn, det er jo veldig sånn to distinkte markeder i forhold til hjemmemarkedet og utenlandsmarkedet. Deler av hjemmemarkedet er jo videre som opererer, så det er jo, har jo sin egen dynamikk. Og så er det da noen hovedruter i Norge hvor det flys mye. Og der har det vært stor konkurranse, for det er viktig for flyselskapene, men de kommer, som du sier her, med forskjellig bagasje. Men så er det den store utfordringen med å få da kritisk masse på å få attraktivitet inn mot hubben i Norge. Primært OSL, men også Bergen og Tromsø og andre steder, for å bli attraktiv ut av Norge. Og der ser vi også forskjell på direkte fly, altså de som da flyr point-to-point, eller punkt-to-punkt, motsetning til de nettverksselskapene som er mer avhengige av nettverksstrukturer og mer komplekse verdikjeder, som jo har vært utfordrende i pandemien og etter pandemien og inn i krigen. Jeg skal høre med Espen om bemanning, men jeg vil høre litt sånn på bakken, altså på selve flyplassen. Hvordan ser det ut før sommeren, det med tanke på å få tak i nok folk? Vi har jo sett noen skrekke eksempler fra kontinentet i fjor, hvor det var noen køer som ikke lignet grisen. Ja. Hvordan ser dere på bemanningssituasjonen for flyplassene deres i år? Sett fra et Avinor-perspektiv, så kom vi ganske godt ut av sommeren i fjor. Da snakker jeg, og da gjelder ikke bare Avinor, men hele luftfartsfamilien, for det er jo flere selskaper som jobber der. Man sliter, det som Espen beskriver her, er et problem i bransjen. Ikke først og fremst for Avinor, men for handelsselskapene og andre selskaper. Vi greide sommeren veldig godt relativt sett i Norge. Blant annet fordi at vi har et annet permitteringsregime og har en annen måte å håndtere bemanning på. Vi visste ikke folk helt på en måte i pandemien. Ja. Men fra et passasjerståsted, siden vi snakker også til folk som er passasjerer, så er det klart at man opplevde jo, passasjeropplevelsen var jo ikke så godt som jeg nå beskriver det, fordi at det er jo et helt internasjonalt system som blir påvirket av problemer et sted, det forplanter seg. Sånn at det rapporteres om betydelige bemanningsutfordringer i Europa, men mye bedre enn i fjor. Ja. Espen, du snakker om at det er mye etterspørsel, men ja. Vi ser jo Boeing og Airbus sliter jo med å få produksjon og levere nok fly. Hvordan ser det ut på bemanningen? Er det mange som har rett og slett forsvunnet fra næringen og ikke kommet tilbake av crew og piloter? Veldig mange, spesielt på kabinsiden, overraskende nok. Så når vi skulle begynne å rekruttere kabinkrew igjen, så var de vekke. De hadde gått på bakken, for å si det sånn. Det ble mer krevende å engasjere det, folk for å ta en jobb i luftfarten, og det er faktisk første gang, hvis alle de andre globale kriser som har vært, så har liksom det bare vært en avtrapping av veksten, mens når pandemien kom, så var det jo reduksjoner på 70% av hele, og luftfarten ble sett på som en usikker plass å være, rett og slett. Og jeg tror at nå må vi få engasjert folk til å ta en jobb i luftfarten ved å gjøre det attraktivt igjen. Og kanskje, jeg tror lønningene har vært under sterkt press også, på grunn av masse aktører, lavprisselskaper og så videre. Jeg tror nok vi vil se en liten regulering der. Hvis du ser på pilotsiden, så utdannes det ikke nok piloter i det hele tatt. Altså, i slutten av... Ja, for det har vært en trend i mange år. Mange år, og det var jo et prosjekt som vi begynte sammen med Boeing. Nå ble det jo, pandemien stoppet jo liksom opp alt, men slutten av 20-tallet i Europa så ville vi mange, nesten 20 000 piloter. Og vi produserer i Europa 1500 per år, så du mangler jo halvparten omtrent. Og det er noe vi må få ungdommen til å ha lyst til å ta en utdannelse innenfor luftfarten, og det er noe som vi jobber hardt med å få til. Og der må vi alle, Avinor, flyprodusenter, operatører, alle må liksom være med på å finne modeller som gjør at ungdommen har lyst. For det er en kamp om å få tag i de gode talentene i dag, rett og slett. Så det er noe vi skal komme til å jobbe hardt med. Men er situasjonen dog bedre i Norge på grunn av permitteringsordninger enn det du ser i andre land, eller? Nei, for at nå kan du si SAS kommer til å eller 500 piloter i SAS går vel i pensjon de neste fem-seks årene. I KLM Air France 1000. Så dette er enormt med folk som går ut, for de store kullene blir ansatt på slutten av 50-tallet.
Og når det blir, nå begynner de å bli 65, hele gjengen, og da hadde det ikke vært nok tilflyttet nye piloter også. Forsvaret utdanner jo ikke like mange piloter lenger som de gjorde før. De sto jo for halvparten i hvert fall på, midt på 1990-tallet. Nå kommer det nesten ingen derfra. Og i USA så er det jo så mange droner, så det er jo ikke piloter i det hele tatt som kommer fra forsvaret omtrent. Så, og der ser vi jo også et enormt press på markedet. Lønningene for piloter i USA har gått rett i taket. Hvis du jobber for Southwest, som er det kanskje det mest kjente lavprisselskapet i verden, så tjener du nesten 5 millioner kroner som kaptein der. Jobber du for et fraktselskap, så tjener du 10 millioner kroner. Så det er helt det er heydays der borte. Ja, det har vært god stemning på møtene i pilotfagforeningen her hjemme, tror jeg. Abraham, til slutt, jeg tenkte vi må innom, i og med at overskriften da regjeringen kom med den nye luftfartsstrategien på fredag, var egentlig liksom å kanskje be elfly fra neste år. Det hørtes litt veldig optimistisk ut, kanskje. Men hva er, sånn sett fra Avinors ståsted, dere er jo i gang med mye arbeid med å forberede en elektrifisering av luftfarten, innføringen av mer syntetisk eller biodrivstoff. Når er det dere tror vi begynner å se et litt sånn større skifte her nå? Er det fortsatt noen år utover på 2020-tallet? Ja, så hvis vi tar signalene fra videre, så jobber de med å driftsette fra 2026-2027. Det gjenstår å se, men at teknologien vil eksistere da, altså den eksisterer jo i dag, men det gjenstår å se. Vi forbereder oss, og det er jo flere hundre prosjekter globalt som jobber med ulike typer bærekraftige løsninger, sånn at vi vil se en spesielt opp kortbanenettet da, som er veldig godt rigget i Norge, så vil vi se den forventer vi i hvert fall vil skje, så vi rigger oss for å elektrifisere og gjøre oss klare da med infrastrukturen. Men så er jo, så trenger vi å jobbe parallelt med andre typer løsninger, heriblant hydrogenløsninger, og i tillegg da det vi kan bruke i dag, nemlig så bærekraftig drivstoff da, eller biodrivstoff, som vi kan bruke på dagens infrastruktur, som nok er løsninger på long haul i lang, lang tid. Men det er ikke noe tvil om at vi skal gjennom en stor endringsreise. Hele bransjen. Og dette er et økosystem som skal endres. Det er ikke en og en aktør. Store investeringer som må tas etter en pandemi, tross alt. Før pandemien var jo du, hadde jo en intensjonsavtale med Bayer Aerospace om å kjøpe elfly. Ja, altså, hvordan tror du det vil utvikle seg fremover? Ja, det er kjempespennende. Det som Abraham er inne på her, at det kommer til å skje store endringer her. Nå hele treningsdelen kommer til å bli elektrifisert innen 2030. Det er det ingen tvil om. Det ligger bare Aerospace litt etter skjema. Da. Men vi ser jo sånn som vi har jo også bestilt 40 Lilium-droner som kommer til å være bemannet med en pilot og 6 passasjerer. Det vil endre hele det regionale reisemønstret i Norge, tror vi. For da kan du ha en liten plattform. Disse her går med en sånn små elektrisk drevne jetmotorer ser det ut som, og de vil komme rett opp og rett ned, trenger en plattform på 25x25 meter og en landings og en ladestasjon. Så det kommer til å endre hele måten vi reiser på, tror vi. Det kommer til å komme en blanding av en Uber-modell og etablerte operatører som kommer til å få flytte mennesker rundt forbi. Så kjempespennende det som skjer i denne delen av luftfarten. Og tror du at du har det første elfly i drifta? Nei, det er 2-3 år til. Får vi se om vi kan gjennomta flyvninger fra Fornebu, kanskje? Kan man rett i en eller annen fjord i Vestlandet, hvis man vil besøke? Ja, det kan jo hende fra Fornebu. Jeg tror nok at det kommer andre steder først. Vi er veldig opptatt av å ta en rolle i å da må regulere og styre det luftrommet som dronene skal operere i. For hvis ikke vi har, og der her, det er tydelig i luftfartsmeldingen, Avinor har fått en rolle knyttet til det, og er veldig opptatt av det, fordi det hjelper faktisk ikke med teknologiutvikling. Hvis ikke du kan styre også den type flytrafikk i det som i dag er et uregulert luftrom. Så her må både teknologi, forretningsmodeller og reguleringsordninger gå hånd i hånd i denne utviklingen, og det jobbes det veldig mye med. Det blir ikke helt fritt frem. Det blir ikke helt fritt frem. Abraham Foss, konsernsjef i Avinor, Espen Høyby og PVision. Tusen takk skal dere ha. Det blir et veldig spennende luftforsvar i år også, tror jeg vi i hvert fall med trygghet kan si. Vi er tilbake rett etter dette.
På tampen av sendingen trengte jeg bare å ta tre kjappe kvartalstall som har kommet på Wall Street. General Motors banket forventningene til som markedet hadde med sine tall i dag, både bedre inntekter og resultater enn ventet, samtidig som vi ser at marginene strammer seg litt til. I går kom jo Ford med nyheten om at de kutter prisen på sin Mach-E-elbil, da etter at Tesla kom med ganske saftige priskutt. Vi så Ford denne ned da, snaue 3% på Wall Street i går. McDonald's har kommet med tall. De leverer også mye bedre enn ventet. Like for like salget på hurtigmatkjeden steg tosiffret i fjerde kvartal, så åpenbart at tøffe tider hjelper på salget der i gården. UPS, logistikkiganten, leverte litt blandede tall, varslet lavere volymer og guider også lavere fremover enn det markedet lå inne med av forventninger. Og så får vi også nevne da på tampen, Schibsted-aksjen oppnå over prosenten på nyheten om at de tar grep og nedskalerer satsingen i Lendo og vrir den mer mot hjemmebane i Skandinavia igjen. Ellers så har vi da Flyr som fortsatt ligger uendret rundt 0,2 øre på tampen på en hovedindeks som er så vidt i minus for dagen. I Finansavisen i morgen så kan du lese Trygve Hegnars leder om prishysteriet på mat. Det blir mer om tallene fra oljefondet og om Saudi-Arabia som støvsuger markedet for oljerigger. Og så blir det mer om brandsalg i næringseiendom. Ja, rentene svir åpenbart for mange om dagen. Det var det vi hadde for deg i dag, men husk at vi er tilbake igjen med Børsmorgen 08.55 i morgen. Da får vi besøk av Mats Johannesen i Nordnet. Deretter blir det økonomienhetene 14.30. Da skal vi se nærmere på meldingen fra den nye energikommisjonen. I mellomtiden så får du som alltid siste nytt på FA.no. Takk for nå dere. Vi ses i morgen.